Ja, er det lyd her? Og bilde. Ja, så sitter du klar og ror. Vi er på... Det er en eller annen feedback her, men den forsvinner. Ja, velkommen. Amund Børdal heter jeg, og jeg kommer til hva de andre heter om et øyeblikk. Og jeg har nær sagt velkommen tilbake. Dette vil jo nærmest ingen ende ta. Men dette er altså da tredje Georg Hansen-seminar, bare i løpet av tre dager. Vi hadde en seminarfri dag i går, hvor vi sprang rundt på andre ting. Jeg skal begynne med noe som ikke har noe med kvelden å gjøre i og for seg direkte, men fordi vi er på TV. Og det er at jeg gjerne vil vise fram da til det norske folk, inklusive mine studenter i Bergen, denne boken her. Det er da en helt fersk nyutgivelse. Av Tu Fu, som er Georg Hansens gjendiktning av den kinesiske tanglyrikeren Tu Fu, eller Du Fu. Og den kom første gang i 1968 som et av de tidlige bindene i en da nyoppstartet bokserie på Pax, som het Pax Lyrik. Så kom den igjen et par ganger på tidlig 70-tall, og så ble den nyutgitt av Pax i 1994. Når de nå har gjenutgitt den i 2016, så har de ført den tilbake til den gamle Pax-lyrikk-seriens opprinnelige utseende og format. Og det har de gjort også med et par andre bøker, blant annet to diktbøker av Inge Christensen. Gamle Pax-lyrikk-bøker finnes nå helt ferske å få i bokhandelen. Det synes jeg er en stor begivenhet i Bok-Norge. Denne boken her, Tu Fu, om den kunne man si at for noen av Georg Hansens lesere så strides venstre og høyre hjernehalvdel om spørsmålet om hva som er Georg Hansens beste bok, og i alle fall diktbok. Noen holder en knapp på Ashmore Yendi, noen holder en knapp på Tu Fu. Vi hadde Ashmore Yendi her før i dag, som noen vil vite. Vi skal ikke ha et møte om Tu Fu her i kveld. Vi skal ta utgangspunkt i Georg Hansens siste utgivelse, Eksil. Men denne boken åpner for øvrig også med et Tu Fu-dikt. Løp og kjøp. Dette er en av de beste diktbøkene som finnes på norsk i det hele tatt. Sørg for å gjøre den til en bestselger. Mest av hensyn til dere selv, men også som en slags honnør til Pax Forlag, som sørger for at denne boken vedvarende eksisterer og i denne vakre utgaven. En stor applaus for Pax Forlag. Dette arrangementet da, det er som vi kan kalle Eksil, pluss Håkon Paulsberg. Vi kan kalle det Eksil og Kong Jodd. Det er i regi av KK, Kverulantkatedralen og Kapittelfestivalen, stemmer det, Jan Inge? Det er rett. Og dermed så kan vi utbringe neste store applaus. Og den skal gå til Jan Inge Reilstad, som har sørget for ikke bare å få KK og Kverulantkatedralen opp å kjøre, men i særdeleshet også da dette fyldige Georg Hansen-innslaget på årets Kapittelfestival. Klapp! Om en times tid eller så,
Så skal det være en konsert her på scenen. Da kommer Håkon Paulsberg and his band og fremfører sanger fra Kong Jodd, som en plate fra 2005, men det kan vi komme tilbake til da etter pausen. For konserten blir da etter en pause som vi skal ha etter at vi ferdig her. Det vi skal gjøre nå, det at vi skal gi ordet til Kjartan Fløgstad om et øyeblikk. Og for ikke å bruke opp all taletid, så skal jeg være kort i presentasjonen av ham. Og det er da også er heller ikke nødvendig å utbrede seg i det vide og brede en forsamling som dette om hvem Kjartan Fløgstad er. Noe av det første jeg leste av Kjartan Fløgstad, det sto i en bok om Georg Johansen. Og det var en tekst som het... Skal vi se... Man burde kunne den utenatt, med undertitel og det hele. Det en tekst som het «Kortfattet bidrag til forståinga av Georg Johansens tenkemåte, forfattet som en kommentar til Moritz av Saksens strategiske teorier og med en referanse til defensiv italiensk fotball». Og jeg husker da jeg leste den teksten at den hadde en lignende virkning på meg som Georg Johansens tekster. Jeg forstod at det som sto der var viktig, men hva som sto der, det var jeg mindre sikker på. Og løsningen var da å gi seg kast med teksten en gang til. Og hvis man da fortsatt var usikker på hva som sto der, så var det bare å gi seg i kast igjen. Og det har jo jamt pågått siden. I tillegg til Kjartan Fløgstad så har vi her Sissel Høysæter. Hun ble så vidt introdusert før i dag, men det kan være noen som er her nå som ikke var her før i dag. Hun er, skal vi si, nestor i Georg Johansens berømte retorisk forum, som ble grunnlagt da på et seminar på Utne i Hardanger i 1988. Klokken 5 om morgenen. Ja. Hun greide da å drikke Georg Johansen under bordet, faktisk. Og ut av det kom det et faglig samarbeid som har vart siden, også etter Georg Johansens død. En applaus for Kjetil Høgsæter her med en gang. For Kjartan kan vi klappe for når han har sagt sitt. Han skal holde hovedinnlegget. Arnfinn Åslund, som før nevnt, den personen i verden som kan mest og vet mest om Georg Johansen, det er han man ringer til hvis man lurer på hvor et eller annet sitat av Georg Johansen står nå igjen. Da har han svar på rede hånd, og ikke bare det. Uansett hva man spør ham om, har han svar på rede hånd. Så utover kvelden så kan dere spørre ham om hva som helst. Ja, takk. Ja. Og da får Kjartan Fløgstad ordet. Vær så god. Ja, takk. Jeg ble fristet til å lese opp denne artikkelen du nevnte, men jeg skal ikke gjøre det. Jeg har blitt bedt om å skrive en innledning. Den skal være kort, for som kjente jeg at den som snakker lenge kommer ofte til kort, så den blir en kort greie, 10 minutter kanskje. Trass i at den siste boka til Georg Johansen heter Eksil, så kan jeg ikke huske at i hvert fall i våre samtaler at ordet eksil og indre eksil, altså eksil kom opp med klosterlass og slik, men at indre eksil kom opp som et begrep som handler om Georg Johansen og fedrelandet hans. Og jeg synes ikke det ville kledde han heller. Det ligger noe sånn litt klebrig og patetisk, synes jeg, ved å snakke om indre eksil. Derimot så kan jeg minnes at vi diskuterte begrepet dissident, og det var han interessert i, så vidt jeg forstod, men han avviste det som begrep om sitt eget virke som forfatter i det norske systemet. Og dissident er jo navnet på uoffisielle og forfølgte forfattere, var navnet på uoffisielle og forfølgte forfattere i Østeuropa. Johansen avviste altså dette ordet også, og det med god grunn, fordi at
Det er noe med at borgerlig offentlighet er en genial oppfatning, en genial oppfinning, i stand til å takle kritikk og opposisjon på en langt mer elegant måte enn den firkantede sovjetkommunismen, som fort gjorde kritikere til dissidenter og det som verre var. Ser vi så på ytre data rundt Georg Johannessens virke i den norske skriftkulturen, så ser vi at han følger et ganske konvensjonelt karriereløp på noen måter. Altså norsk filolog med magisteroppgave om vårmotivet hos Olaf Bull. Tilsynelatende, sett utenfor i alle fall, vellykket universitetskarriere, selv om han, så vidt jeg forstod, kunne tenkt seg andre lærestoler enn de han fikk i Bergen. Så ble han professor, det sett utenfor er jo det svære ting, og så ble han statsstipendiat alt på 1980-tallet. Han var folkevalgt i Oslo bystyre og en periode lenge før det. Og så var han forfatter på store og prestigetunge norske forlag, og et ynda intervjuobjekt i storavisene. Noen år var Georg Johannessen også TV-stjerne i lørdagsunderholdningen til Dan Børge Akerø på TV. Men lenger fra indre eksil enn å være lørdagsunderholdning på NRK TV, slik det var i hvert fall da det var monopol, er vanskelig å komme. Og jeg kan tydelig huske at i den perioden så kom Georg Johannessen på besøk i heimen i Oslo på vei til studio og sa begeistret: «Jeg kom til finalen!» Det var slik at dette programmet til Dan Børge Akerø, det hadde da foregått hele høsten med forskjellige gjester, og så hadde Dan Børge plukket ut de han likte best til å være med i et ekstraprogram rett senere på høsten. Og der var Georg Johannessen med, sammen med, hvis jeg husker riktig, en frelsesarmé dame og en såkalt progressiv chipsreder som heter Utstein Kloster. Og denne Utstein Kloster, han var svært interessert i kontakt med Georg Johannessen. Og Georg Johannessen hadde i slik tilfelle et kroppsspråk som var det slik som jeg gjør nå. Derimot var han veldig begeistret for frelsesarmé dama. Ja. Og jeg husker, da han kom på besøk, så kom han rett fra Fretex. Han hadde kjøpt seg dress, og var veldig kry. Han sa at når jeg går i dress, så hører alle på deg si det, tar alle meg alvorlig. Og denne Fretex-dressen, den så ut som om de tilsette på Fretex hadde kastet klesplagget etter han, mens Georg sprang ut døra. Altså, tilsynelatende så hadde vi da med en vel tilpasset akademiker, samfunnsdebattant og skjønnlitterær forfatter i det norske systemet. Jeg tror jeg er det første jeg vil påstå. Men likevel så går det jo an å snakke om indre eksil og om dissident. Og det er jo ikke helt tatt ut av lufta, det har noe for seg. Georg Johannessen var, tror jeg, formet av to grunnleggende erfaringer. Barndom i Terboffens norske rikskommissariat i Bergen. Også ungdom som fengslet militærnekter i Einar Gerhardsens NATO-Norge. Framlegget han som han hadde et framlegg om norsk boykott av Norge i stedet for norsk boykott av Sør-Afrika og slikt. Og det framlegg om norsk boykott av Norge, det omfatter da for eksempel Ferner Jacobsens terrorekvipering, Møller Strand, statens premieobligasjon og så videre. Men selv ikke dette førte til en, la oss si, norsk motparole om norsk boykott av Georg Johannessen. Det kom aldri. Tvert om kunne jeg si, trass i harde ord, så ble Georg Johannessen aldri utstøtt og sendt i eksil indre lyttere fra norsk offentlighet. Forklaringen på det kan være, tror jeg, at den norske litterære institusjonen i det store hele, er i indre eksil fra det herskende skikt i det norske samfunnet. Ved å bli forfatter så velger du å bli avmektig og en slags dissident i forhold til herskende oppfatninger innenfor den norske tenkemåten. Et talende uttrykk for det var da daværende ordfører i Bergen, Herman Friele, for noen år siden i sin embedstid som borgermester, ble spurt og åpen og tillitsfullt fortalte at nei, sitt byspann Georg Johannessen hadde han aldri hørt om.
En annen karakteristisk episode fant sted noen år senere, tror jeg det var. Nei, før må det ha vært. På 2000-tallet, under Melbu-festivalen i Nord-Norge. Det var mye fint folk samlet på festivalen. Blant annet var den tyske filosofen Karl Otto Apel, Georg Johannesen, og da var han statsminister, og nå NATO-generalsekretær Jens Stoltenberg der. Programmet var så tett på denne Melbu-festivalen at på et visst tidspunkt oppstod det alvorlig stemmekollisjon. Publikum fikk da valget mellom å høre på en, skal vi si, en middels norsk visesonger eller å overvære en samtale mellom Karl Otto Apel og Georg Johannesen. Så kan forsamlingen gjette hva for et konsert eller hva for et tilstelning den norske statsministeren valgte. Han valgte selvsagt visesongeren. I den norske tenkemåten er det en avgrunn mellom kunstlitteraturen og den praktiske politikken. Til tider har jeg jo tenkt på dette som en god ting. Det gir skjønnlitteraturen til et demokratisk felt, der nesten alle kan delta, ope for mange, og også for eksempel for en forbløffende uke i bruken av nynorsk blant unge forfattere i dag. Den opplagte baksiden er selvsagt litteraturens avmakt, som jo Georg Johannesen opplevde sterkt, ofte snakket om, og trekte idiosynkratiske konsekvenser av. Altså han sa vel noe slik som at etter at jeg gav ut, begynte å gi ut dikt, så har ingen tatt meg alvorlig, eller noe i den stilen. Og så er det jo det, tror jeg også, at formuleringsevne og epigrammatisk kraft på Johannesens nivå fører også til en grad av isolasjon som kan likne på indre emigrasjon. Johannesen sa det som det var, og som sant var, og forsto ikke at noen kunne bli fornærmet av den grunn. Og et forfatterskap som ikke er omstridd er et ubetydelig forfatterskap. Georg Johannesens forfatterskap, det var omstridd. Johannesens direkte og fromme, mener jeg, omgangstone, gjorde at mange frykta han. Men det var en frykt som gikk over i ærefrykt når en forsto at liksom den tøffe kynismen var egentlig djupt troskyldig og lett å gjennomskue. Alt på 1980-tallet kaller sosiologen Dag Østerberg romanlesing for en form for, nå siterer jeg, en form for institusjonalisert resignasjon overfor de bestemmende skikt i organisasjonslivet. Om dette er den sosiale rollen for lesing av skjønnlitteratur, hva skal en da kalle, hva slags en resignasjon ligger det da i det å skrive dikt og romaner? Det er det indre eksil, det er det spørsmålet jeg har kastet på bordet til mine med samtalepartnere. Nå er det vel sånn at det er jeg som er ordstyrer. Ja, selvfølgelig. Men jeg tenkte i grunn av å gi fra meg det litt grann. At, slik at det ikke er sånn at hver gang noen vil si noe, så skal de be meg om lov først. Det kan heller være sånn at jeg kan slå hardt ned hvis det trengs. Så her er det førstemann til mølla. Altså den som først tar ordet, får det først. Ja, da tar jeg det. Jeg er nemlig ikke helt enig i denne litt negative bedømmingen av Georg sitt forhold til indre eksil, eller om han var det eller ikke. Jeg er enig i at han var ikke sendt i eksil. Det var nok mer et frivillig eller mer et nødvendig eksil, tenker jeg. Og da tenker jeg først og fremst på dette, at nå snakket du, selv om man får ikke med seg alt helt i detalj, men sånn som jeg hørte deg nå, så snakket du om skrivingen til Georg. Men alle som møtte han og omgikste han var jo overveldet av den muntlige talekunsten til Georg. Mm. Og den var noe helt annet enn hvem som helst. Jeg tror aldri jeg kommer til å høre et menneske snakke sånn igjen som han gjorde hele tiden. Der ligger det noe med eksilet for meg. Og da har å gjøre med at han snakket tvers gjennom belesthet, utdanning, skriving, så snakket han på muntligheten sine premisser. Han snakket som en
alltså allt det fientliga eller antagonistiska detta och bruka exempel kampen alltid samman han reagerade helt som ett nästan som ett primärmuntlig människa i samtala och i snack. Och då kan du säga vad har exil att göra? Han la sig aldrig till den talemåtene som hörde till de institutionerna han kom innanför. Och då vill jag ta en pitteliten, hvis jag kan hålla ordet pitteliten grann, alltså ta en liten sviptur inom en exiltext som Kjartan Fløgstad har skrevet, som är den mest fantastiska exiltexten nästan av alla, nämligen Skipsexpeditionen. Och så, när jag nämnde det istället för Amund så ja, han husker inte helt den, men alla de andra kan nynna den. Jag bara får lov att citera lite. På väg till bok- och läsesalar och bort från kranarna som minkar in och lämpar grabb på grabb med materialer i mitt stille, stille sinn. Då slitnar hånda som vinkar mig av stad på dollarvägen ut i livet. Ett sista tårelöst, ufattlig nana. Livet är en gamp i sivet. Och då menar jag inte att Georg reste ut på dollarvägen, men han förlot, och då var du inne på, alltså barndomen, han förlot den där miljön var född in i, men han förlot inte talemåten. Och då menar jag, han sån mentalt, mentaliteten hans var ett slags inre exil. Jag ska kan du förklara oss? Ja. Ja. Nej, alltså det är några fler ting att säga självklart. Alltså först här då i den boken som heter Exil så snackar han om sin intresse för ämnet. Alltså han påstår inte att han själv är i exil. Det är liksom det gör han kanske indirekt ellers andra platser men alltså inte så mycket i boken här. Han pratar om exil som hos andra men han begrunder denna intressen i egna erfaringer. Och då brukar han faktiskt begreppet chock. Och det går ju tillbaka till hans upplevelser på 50-talet. Och vi måste ju huska på att Georg Johannesen han satt ju 10 månader i fängelse. På grund av politisk militärnekting. Han var väl en av de som satt längst. Mm. Allerede där syns vi närmar oss lite en slags exil tillstånd närmast. Och han säger ju senare att moral det är egentligen det samma som hukommelse. Alltså han ville inte glömma dessa tingene han upplevde. Han ville inte glömma krigen. Och han ville inte glömma 50-talet med den kalla krigen och allt det där. Och detta här såg han på tror jag liksom det var säkert en ska vi säga si, läggning men också en plikt att hålla detta här vid like. Men när det gäller exil då i mer sån vidare förstånd, alltså metaforisk förstånd kan vi väl också se si, då. Så är det klart att han säger ju såna ting som att dannelse uppstår alltid och alltså eller han knyter dannelse till exil. Men andra ting han säger igen visar att man kan också se det motsatt. Alltså att dannelse ligner lite på det att vara i exil. Alltså att man har en distans till det samfunnet som man lever i. Och hvis jeg får låne boka litt da, men han bruker begrepet sånn, for eksempel denne setningen her. I antikkens siste århundrer ga retorisk antropologi og allmenndannelse et varig kulturvern som indre eksil mot barbarene nordfra og mot de kristne sørfra, innenfra og nedenfra. Altså dette her var retorikkskolen til Quintilian som man snakker om her. Slik at dannelse har noe til felles med eksilfenomenet. Og jeg tror jeg kan
jeg vil si det sånn, altså i en litt sånn hemmelig tekst som handler om norsk litteraturhistorie, eller Norges litteraturhistorie, da den kom, en pamflett. Så der bruker Johannessen, altså Descartes, sitt begrep om metodisk tvil. Og metodisk tvil, det er jo selvfølgelig da det som er forskjellig fra naturlig eller spontan tvil, ikke sant? Det er den man må øve seg i, som kan virke kanskje litt kunstig. Og sånn tror jeg også man kan se dette her eksilbegrepet da. Altså at det er metodisk eksil. Altså det er en strategi for distanse. At det har med å få avstand til det samfunnet du er plassert inn i. Han sier også, det tror jeg faktisk også er i samme boka, at undring er metode, ikke natur. Slik at dette her henger sammen med dannelsesbegrepet hans. Men jeg, ellers så er jeg selvfølgelig enig i at det kan være litt sånn, virkelig litt sånn flott og jordet og sånt, når man går rundt og sier at man er i eksil, liksom, når man da vet at det er mange folk som befinner seg i, skal vi si, konkret landflyktighet, altså. Men at her er det da et begrep som han for det første interesserer seg for, et fenomen han interesserer seg for, den konkrete landflyktigheten hos disse personene som han skriver om. Og så er det noe eksemplarisk ved det, som ligger i denne her distansen, dette her dannelsesaspektet. Ja, jeg synes jeg fant et sitat her som kunne passe som i direkte flukt med det du sier, og det er det som er mottoet for boken. Det er ikke Georg Johannessen som har funnet på den med at man kan starte en artikkel eller en bok med et sitat som man plasserer øverst, og gjerne ukommentert. Men det var et grep han likte godt. Og jeg skal ikke gi eksempler, men det er enkelte artikler han har laget, hvor det aller beste er det der sitatet han har funnet fram og plassert øverst. Kanskje her også. Den som synes at han bor i et godt land, er en bløthjertet nybegynner. Den som synes at et hvert land er hans eget, er allerede sterk. Men bare den som ser hele verden som et fremmed land, er fullkommen. Og det er Hugo av Sankt Viktor, som da var en saksisk født abbed, som etter hvert forflyttet seg til Paris, og som er en av de store middelalder lærde i sånn tidlig fransk høymiddelalder. Så står det en parentes her da. Sitert etter T. Todorov, 1992-261. En annen ting som går igjen i mange av Georg Johannessens særlig senere skrifter, det er at det finnes ikke noen måte i denne boken å finne ut på hva Todorov 1992 er for noe. Det kan man eventuelt da finne ut på annen måte enn å gå til en referanseliste her. Men det dreier seg om en bok som heter Erobringen av Amerika, skrevet av, han er russisk, opprinnelse Todorov. Bulgarsk Tsvetan Todorov. Ja. Todorov har, hvis man slår opp her da i Todorov, så sier Todorov at han har sitatet fra Edvard Said. Edvard Said har det fra Erik Auerbach, som bruker det i et essay om verdenslitteraturens filologi. Og Erik Auerbach, som da i motsetning til alle de her nevnte, virkelig var lærd. Han har det fra Hugo av Sankt Viktor, og siterer uoversatt på latin. Og sitatet er litt flott, fordi at det tar både med seg de moderne betydningene av eksil. Det er derfor sånne folk som Said og Todorov og Auerbach kan bruke det. Men hvis man går tilbake til kilden, så finner man at dette er en høymiddelaldersk mystiker, hvor det å være i eksil ikke handler om at man er i Paris og gjerne vil være hjemme i Saksen. Nei,
Det handler om at man for å kunne tilegne seg den innsikten som en kristen høymiddelaldersk skolastisk mystiker vil tilegne seg, må på en måte ta avsked med denne verden. Og den betydningen ligger også i både interessen for eksilet og praktiseringen av det i Georg Hansens prosjekt her, tror jeg. Det er noe jeg kom på akkurat nå, da. Jeg vet ikke hvor mye det har på seg. Jeg vil gjerne følge opp litt der innenfor katolisismen. Ja. Fordi altså, begrepet eksil og indre eksil er jo to forskjellige begrepp på en måte, og eksilbegrepet var Georg Johannesen svært opptatt av, og i senere året så var ikke minst den katolske munken Klosterlasse en hovedfigur i han, det, av de han var opptatt av. Og denne Klosterlasse var en lærd som prøvde å gjeninnføre katolisismen i Norge. Han var leder for motreformasjonen i Norge. Han tapte og havna da i, han havna i eksil, altså først i et indre eksil, der han jo var hemmelig katolikk, og så i eksil i Riga, tror jeg, der han til slutt ble funnet av kong Gustav, svenske kongen kong Gustav Adolf, etter å ha tapt sine kamper. Men det var en figur som Georg Hansen identifiserte seg sterkt med. Men det, Georg Hansens livsløp, i hvert fall i ytre, lignet jo aldri på Klosterlasse. Tvert om, som jeg prøvde å si, så altså, det der med å være akademiker sett utenfra, det ser ganske veltilpasset ut. Da er du innenfor et system som du er i den liksom, innenfor den norske tenkemåten, slik den er uttrykt offisielt gjennom lærdomssenter og slikt. Så, har du vært akademiker noen gang? Nei, jeg har ikke det. Men det er derfor jeg sier, ser det utenfra. Og her taler du mot bedre vitende hos oss som har prøvd det. Ja, nei, men her er det to synspunkt, eller utgangspunkt. Det ene er det som jeg prøver å formulere, og det andre er det som en ser når en på en måte har vært kollega med Georg Hansen. Det hans kommunikative evne skulle på en måte være del av det indre eksilet, det synes jeg er ganske rart. Og så vil jeg nevne at jeg har møtt et menneske, jeg er helt enig med den beskrivelsen av Georg Johannesen som du gav, altså som den muntlige Georg Johannesen, men den slovenske filosofen Slavoj Žižek er som, hvis du gjenopplever Georg Johannesen, så er det å dra på seminar med Slavoj Žižek en veldig god kopi. Men alt dette her synes jeg også understreker behovet for denne biografien som vi vel nå vil få etter hvert. Og, men dette her med alltid når man snakker om med folk som kjente Georg Hansen, så har man alltid en historie eller to eller tre om hva han har sagt og gjort, ikke sant? Og det er klart, disse her historiene, de bør noen ta vare på, rett og slett altså. Jeg og Øyvind Rimbrød, vi gjorde jo en liten innsats med å samle noen av noen sitater fra diverse intervjuer som Georg Hansen har gjort. Og det er for så vidt et stykke på vei, men det er, der er det flere ting, altså mye å hente, rett og slett. Jeg vet ikke om dette her med eksilbegrepet, altså slik jeg tolker Kjartan, da, så er det vel, handler det vel litt om rett og slett noe av kunsten, eller for å si det litt mer anvendt, kunsten og litteraturens stilling rett og slett i moderniteten, da, for å prate litt sånn abstrakt på en måte som Georg kanskje ikke likte. Han foretrakk heller ord som Norge framfor samfunnet, for eksempel, sånne ting. Men der er vi også inne på et poeng, da. At jeg sier det, altså eksil, det handler jo om, selvfølgelig har et slags forhold til land, altså land, nasjon, slike ting. Og det er jo
en sånn rød tråd helt fra Georg Hansen begynner å skrive, den opptattheten av det norske. At han insisterer på å bruke ordet Norge, norsk eller norvegika, som det også heter. Vi finner slike uttrykk i fem av Johannesens bøker. Og, så det vi kunne kalle altså, nasjonaliteten, nasjonalisme, slike ting, det er på en måte noe han er veldig opptatt av. Og det er både et politisk og et forskningsmessig fokus han har. Han mener jo at det er det norske samfunnet vi er plassert i, og det er der vi kanskje kan, skal vi si, bidra med noe eller skape endring. Og samtidig så er det også det norske samfunnet vi må forsøke å forstå. Og det er jo det han gjør på en måte i sitt, særlig i sitt sakprosa forfatterskap da. Det blir på en måte hans forskningsprogram fra 70-tallet og utover, når han prater om forskningsfeltet Norge. Og han blir jo da, er jo da opptatt av å avdekke liksom den, skal vi si, mer sånn falske nasjonalismen da, som på en måte da er en den litt sånn som kanskje vifter med et 17. mai-flagg, men som samtidig da synes det er helt greit at Norge for eksempel er medlem i NATO eller EU eller sånne ting. Det er vanlig å innenfor nasjonalismeforskning også spalte det begrepet i to, altså en kultur og en politisk variant da, der den politiske varianten mest har med selvstendighet og slike ting å gjøre, mens den kulturelle varianten da har med slike ting som selvhevdelse og folkekultur og liksom slike ting. Og der synes jeg nok at det er tydelig at, at Johannesen er på en måte at han holder fast på en type skal vi si patriotisme som er hans begrep. Jeg kan bare lese et lite utsnitt fra en bok om Henrik Wergeland. Jeg har selv skrevet dikt en gang, og jeg er hva Wergeland en gang var. Vestnorsk av avstamming, patriot, men antinorsk, med spredte kunnskaper, klassiserende og statslønnet som forfatter og selvutnevnt opplysningsmann. Altså dette her, patriot, men antinorsk, der finner vi jo på en måte hans, så å si, forsøk på å ville ta en sånn, et sånt selvstendighetsmotiv alvorlig. Mens det norske for han, det er på en måte den norske tenkemåten, som da representerer en sånn type litt sånn idealisme, litt sånn sinnelagsetikk kanskje, om hva som er at Norge er et godt land, og vi liksom vil hjelpe resten av verden, og så videre, ikke sant? Men han mener at for eksempel NATO, EU, disse tingene her, representerer et svik da, altså at dette her er altså de sviker på en måte det som han trodde at de hadde sagt at de trodde på, nemlig Norges selvstendighet da, i en viss forstand, slik at og dette her er et veldig sammensatt bilde. Ikke sant? Alle hans tekster, der, vi snakker vel egentlig om tusenvis av sider også, som handler da om norsk litteratur, norsk kultur, norsk historie. Til og med den der teksten om klosterlasset som Kjartan nevnte her, har jo et sånt aspekt. Det handler jo om reformasjon også som et selvstendetap, for å sitere Halvdan Kota. Eksil, det henger jo begrepsmessig sett sammen med hva et land er, hva en nasjon er. Og det henger nok for Johannesen også sammen med denne her interessen da, for Norge og det norske. Da.
Vil du ha ordet? Jo, da vil jeg, men kanskje du vil svare? Nei, nei. Nei, ja, for da vil jeg ha ordet først. Ja, ok. Mm. Jeg bare tenkte å gi et eksempel på det du kaller den norske tenkemåten. Den norske tenkemåten, det er da bare med ett av utallige eksempler. Den norske tenkemåten, det er at når Henry Kissinger får fredsprisen, så arrangerer man et demonstrasjonstog mot Henry Kissinger. Demonstrasjonen burde rettes mot Nobelkomiteens viseformann, Jon Sandnes. Ham kunne man dessuten skade, kanskje til og med beseire. Studentene for deres del burde gått til flere års boykott av hans forelesninger. Han hadde jo tydelig vist at han ikke forstod historien. Eller som han sa til internasjonale sosialister når de stod og samlet inn penger til Nicaragua på nyårshøyden. Nicaragua. Dere har jo ikke engang greid å stå på justbygget. Hva er sånn? Ja. Ja. Nei, jeg ville bare dutte mer tilbake til eksil, ikke som et politisk eller tap av nasjon, eller, men mer denne mentale eksilet, da, eller hvordan jeg skal si det. For, jeg synes i hvert fall det er interessant å tenke på det og utforske det i forhold til Georg sine prosjekt, for at han sier i et... Altså han var overfølsom på en måte for frekkheter og for ting han oppfattet som feil og for... nå skal jeg bringe inn et veldig dårlig sammenlikning. Jeg har en mor på 87. Hun er ikke i eksil. Hun er der som hun alltid har vært. Og hun tilhører en veldig muntlig orientert kultur, vil jeg si. Og hun lar seg hisse opp av hva som helst. Altså, hun er aldri avbalansert og ser tingene fra den to-tre siden og begynner å tenke og snakke på den måten. Hun vil alltid gå på, hun vil alltid liksom ta naboen hvis han gjør noe på sin egendom som plager henne. Når hun hører nyheter, så vil hun at vi skal samle oss, noen må gjøre noe. Altså det er handlingsorientert, det er liksom... altså jeg sammenlikner ikke henne i det hele tatt, selvsagt med Georg, men noe med mentaliteten. Og den mener jeg hører til i en ikke... Altså, Georg motsatte seg den konsensusen. Hvor skulle en snakke om litteraturhistorie? Hvor skulle en skrive? Altså, hvor skulle en gjøre innenfor akademia for å stige i gradene? Han steg i gradene for han var den han var. Men han kunne ikke brydde seg mindre. Han brydde seg om studentene sine, sånn opplevde jeg han. Han, mens alle de andre drev og gjorde alt som skulle til i spillet, så jobbet han nedover med sine studenter, med alle som han oppfattet var interessert. Altså han var handlingsorientert, han var provosert, lett provosert, altså han var liksom i den der, han var utmeldt, og det er distanse. Og i et sånt, altså det er virkelig en distanse, men liksom omvendt av det en tenker, dannelse som distanse høres ut som noe, at du skal ut av det folkelige, eller ut av det provokative, eller, ikke sant, og bli dannet. Men det var, danningen hans var omvendt. Han sier selv i et intervju som jeg nettopp så fra 67, der han kommenterer diktet 1959, der han sier at da han snakker om sin egen dannelsesprosess som å provosere seg selv. Og det var det som var løsningen. Jeg provoserer meg selv, sier han, for å finne ut hva som er riktig. Og da kan andre som likner på meg ha nytte av å se det. Det er noe sånt han uttrykker. Så jeg vil fremdeles holde litt på og tenke litt på hva prosjektet hans var også i den retningen. Og kanskje enda lenger om historien. Går det an å si at den norske staten gjennom det litterære systemet har skapt et felt der det er ganske lett å komme til uttrykk, og der det er til ordet, og der det er svært få følger av det en sier og gjør. Altså, jeg tror at i det norske systemet så er avstanden mellom skjønnlitteraturen og politikken større enn de fleste andre land jeg kjenner til. Det henger sammen med rekruttering og slikt. Og det er bra, det er ikke demokratisk side ved det, men det er samtidig noe som fører til avmakt når du går inn i det skjønnlitterære
skjønnlitterære produksjonen, så velger du å i alle fall bare å påvirke politikk i liksom i endte grad. Altså det, det i de fleste land jeg kjenner til, så er det skjønnlitterære systemet veldig mye nærmere knyttet opp mot borgerligheten, overklassen og en integrert del av maktsystemet. Hos oss er det ikke det. Det skaper helt spesielle en helt spesiell situasjon for å gi ut gode bøker i Norge. Og det gjelder Georg Johansen, men det gjelder også alle andre, tror jeg, som arbeider seriøst innenfor det samme systemet. Han sier jo et sted at han sluttet å gi ut diktsamlinger det året som innkjøpsordningen ble innført. Mm. Men ellers så er det jo altså han, det er jo dette her dobbeltløpet som du prater om, Kjartan, som han jo var veldig opptatt av, og som jeg tror kanskje genererte mye, liksom, skal vi si, mye tekst da. Dette her at han var både akademiker og lyriker. For han sier jo at når han prøvde seg på universitetet, så gjorde han den erfaring at han var indianer, ikke etnograf. Altså han ble, de visste ikke hvordan de skulle forholde seg til han, for han var ikke som, helt som dem, altså. Og han, det du sier om en vellykket akademisk karriere, det er vel på en måte riktig, men altså samtidig så søkte han jo jobb i Oslo flere ganger, hvor han jobbet som hjelpelærer, blant annet hadde kurs om essay, men uten å få det. Så det var jo i Bergen at han da etter hvert fikk en jobb. Han sa jo selv at han fikk fast jobb i Bergen i den sarte alderen av 44 år. Som, det var hans første faste jobb. Men, så dette her med lyrikk, når han prøvde å være politiker, han satt ved bystyret, som du sier, da sier han jo at det ble visket mens han holdt innlegg, snakker han på rim. Ikke sant? Altså at han er lyriker, altså han er litt gal, man kan ikke ta han helt alvorlig. Men da var det jo hans grep, også teoretiske grep, dette her at angrep er det beste forsvaret, ikke sant? Lyriker kan du selv være, ikke sant? Altså at lederen i Aftenposten er like mye ulimet lyrisk tale som Kjartan har sagt i en sammenheng som det disse diktene mine, ikke sant? Ja. Og så sluttet han da på en måte med å lage lyrikk i sånn konvensjonell forstand, altså det vil si at de havner i avdelingen for lyrikk i bokhandelen som tynne romaner. Men denne boken her, selv om det da er en prosabok, så er det ganske tett på å være en diktsamling også, i sin helhet og inni. Og vi har i grunnen ikke på forhånd før denne debatten visst hva et ord av hva vi kom til å si. Men, for det er jo en samtale. Men det var en tekst som vi diskuterte om ikke vi skulle fra denne boken ta oss tid til. Og vi skal slutte av her nå snart. Slik at i denne omgang, og få oss en pause, slik at vi før så skjer, må rekke da å få høre den teksten. Okay. Jeg synes det. Vi får heller stjele litt av pausen. Du leser den. Ja. Jeg skal lese den, men jeg har en versjon her. Vi kan lese den i kor. Skal vi lese den i kor? Vi kan lese annen hver. Nei. Du leser den. For jeg har en liten plan her. Teksten heter Nippur. Den står midt i boka. Først så kommer det et dikt. Men så kommer det et forord, og så slutter boken med et etterord som er et forord. Så er det to essay midt kilt inni der, står Nippur-teksten. Og Nippur-teksten, den er i slekt med disse kongebøkene til Georg, der han skriver, i kongebøkene skriver han profetisk, og da satt opp i avsnitt, nummererte avsnitt som i Bibelen, der mye forunderlig skjer. Da gjør det også i Nippur-teksten. Men det er etter mitt skjønn, for nå, denne teksten liker jeg så godt. Og derfor leser jeg han og grubler, for dere skal høre at han er ikke så lett å trenge inn i det. Men den er helt definitivt en skapelsesmyte. Men
Jeg må gi dere en nøkkel til å forstå den. Teksten heter Nippur, og det er jo en oldtidsby som lå midt i mellom Eufrat og Tigris. Eufrat og Tigris som kommer ned ifra, har jeg skjønt, ifra Ararat, snøen på det 5000 meter høye fjellet Ararat. Og der ligger Nippur med et summerende sin hovedstad, 4000 før vår tidsrekning. Enormt bibliotek, de hadde irrigasjonsjordbruk der oppfunnet, og de hadde kanaler i stedet for veier. Det trengs litt sånn, og de hadde funnet opp, de fant opp skriftspråket, de fant opp tidsrekningen og mye forskjellig. Men for å se hvordan dette skal lese, så vil jeg bare lese pittelite utdrag av Walter Benjamin sitt, fra hans tekst som heter «Om historiebegrepet». Og Georg skriver om den teksten i klosterlasseteksten i denne boka. I den, Benjamin har skrevet om historiebegrepet i akkurat samme oppsettet som Georg, nemlig prosaavsnitt som er nummererte. Og i avsnitt nummer 9, der skriver han om, om å lese historien. Og da skriver han sånn. Nå leser jeg Benjamin. Det finnes et maleri av Paul Klee som heter Angelus Novus. Det viser en engel som synes å være i ferd med å fjerne seg fra noe som den stirrer på. Øynene er oppsperrede, munnen åpen og vingene utspent. Slik må historiens engel se ut. Den har vendt sitt åsyn mot fortiden. Der vi ser en rekke hendelser, ser den en eneste katastrofe som uopphørlig slynger ruin på ruin for dens føtter. Den vil nok gjerne stoppe opp, vekke de døde og gjøre det i stykker slottet helt. Men en storm blåser fra paradis. Den har tatt tak i vingene og er så sterk at engel ikke lenger kan folde dem. Denne stormen driver den ustanselig inn i den fremtiden den har vendt ryggen, mens vrakhaugen foran ham vokser inn i himmelen. Denne stormen er det vi kaller fremskritt. Og så leser jeg Nippur av Georg Johannesen. Nippur. 1. I Nippur dyrker vi en lill, stormkongen, som uten å nøle styrer de fire vindene mot hverandre. Derfor er det alltid vindstille i Nippur, for hver vind møter motvind, øst fra vest og nord fra syd, slik at de hverken kan seile på de fem hav eller bruke de fire vindmøllene når de skal male korn. 2. Kvinnenes gamle tåkegud kaller de fremdeles Igigi, eller Anunnaki, og Anukakai, som kvinnene sier han heter. 3. Vi vet godt at begge deres flodelver er farbare like opp til hovedstaden, som de kaller Nippur, og der vi nekter dem å bo dersom de ikke vil holde fred med oss. 4. Vi har hatt en iskald fred med dem i 144 fullmåner, den ene etter den andre, og alle runde og vakre, men av ulik lysstyrke etter værmeldinger og vindforhold, i alt i 13 solår. 5. Våre friete menn har på festdagene avlet barn med mange, både av deres feteste og magreste døtre. For kvinnene her er enten det ene eller det andre. Unge kvinner spiser enten mer enn 3 fullvoksne menn, eller mindre enn en av våre oldingdverger som henger i horn. 6. Vakrest er kvinnen i Nippur når de legger på seg eller tar av, slik at de er av middels tykkelse i 3 netter eller 2 uker, opp til et halvt solår eller i 9 måneder dersom de ikke vil ha barn. 7. Av lyst og lykke foretrekker de fleste av våre menn halvmånen, ikke nymånen som er for tynn, og heller ikke fullmånen som kan virke skremmende fordi den har et så utydelig ansikt. 8. En sterk mann kunne svømme i deres hovedgate uten å støte på husvegger og ro i båt gjennom deres fjell som de har hult ut og fylt med oljevann i alle regnbuens farger. Det iskalde saltvannet i kaiområdet kom fra den motsatte elvebredden. Der skal de ha hatt saltgruver eller kverner som malte på elvens bunn mellom runde steiner som jeg selv har sett på et land i et hus. 9. Vi nektet å tro at det fantes slike kvernhus før vi fikk se kvernsteinene når de malte hvitt salt av gjennomsiktig havvann. 10.
Kvernsteinene sliper langsomt ned sand og grus fra grønne fjellvidder og bratte fjellsider til et brunt mel som blir siktet hvitt og bakes i rykende steinovner til varme og vakre hvetebrød. 11. Bekkene blitt elver fordi loddrette fosser var blitt lagt i jernrør og ført ut i et tåkehav der jeg, idømt livsvarig landflyktighet, bor på min folketomme øy. 12. Den hvite snøen oppe på steinhaugene smaker ikke salt. Snøen smelter ofte i munnen, og da blir den som uskuret is og deretter til vanlig kokevann. 13. I de tre hovedgatene i deres tre nye hovedsteder kan de svømme to og to, og deretter tre og tre uten å røre hverandre med fingertupper eller tær. 14. Ved vadestedet i Nordfjord er Skyborg eller Tåkeheimen, som de fortsatt kaller Nippur, skilt fra en øy som vi kaller Eurasia eller Asia. Den ligger øst for Miss Europa, som gift med en hvit dagokse som blir svart om natten. 15. Europas prinser brune kalver som Miss Europa slakter på slagmarkene. 16. Siden du var hos oss sist, her bygd en steinmur som mine folk har fått til å henge fritt i luften. Når du ser et svevende fjell, innser du at jeg alltid har hatt rett. Jeg trakk ingenting fra og legger ingenting til. Alle skrifttegn har jeg lært på samme dyktige penneknekt. Han magnetisk og av blankt metall. Begge vet vi hva skriveren heter og hva han for oss begge. En god far, en lydig sønn og en hjelpsom bror. 17. På haugen lærte jeg et nyord som tegn for skyld og uskyld, slik at jeg kan velge min straff. De mest misbrukte ordene korte, men betyr mer og mer, og til slutt alt som finnes eller mangler. 18. Ja, du husker vel at vi moret oss med å kalle skoen for fotens hanske og øret for hodets hank før dine øyne ble truffet av stjernenattens haglgevær og mine av soldagens strålende bomskudd. 19. Du skal ikke nappe skjegg av deg selv for å unngå en ny fødsel. Skjeggluking har ikke hindret ett eneste av våre brå dødsfall og neppe mange av våre fødsler. I hvert fall ingen av mine. Jeg husker hvordan det var å bli født. Jeg vil helst ikke tenke på det, så vondt det var. Jeg kan ikke tilgi mor at hun støtte meg ut fra seg og lot meg skrike i det kalde lyset. 20. Det nytter ikke å si at mor ikke verre enn andre kvinner som også føder sine barn på samme smertefulle måte. For når mor snart død igjen, vil jeg fortsatt rope, «Mor, hvorfor gjorde du dette mot meg? Jeg ville vært ufødt dersom det ikke var for deg.» 21. Selv etter at jeg døde for annen gang, blåste mitt varme askestøv ut av urnen og ble med i mørke skyer, som om jeg aldri har levd eller dødd. 22. Resten bråk. Resten støy. Tiden viser at alt usynlig i lengden. Resten et smell i et gapende mørke. Pause, folkens. 5 minutter. Maks 10. Altså,
Hamar. Helge Nystedt, skulle du si noe, Amund? Ja. Ja. Det Helge Nystedt fra Trysil og Stavanger, faktisk, heter det. Ja, han bodde i Stavanger. Navnet mitt Håkon Pørsberg, men da skulle Amund si et eller annet. Skulle du si noe om den her, eller? Altså, det jeg hadde tenkt å si var at du heter Håkon Pørsberg, og at du selv fikk introdusere bandet ditt. Men mens du introduserte bandet ditt, så var jeg fortsatt der ute. Hvor den der TUFU-boken, Arnfinn? Litt kjapt her nå. Så kan jeg bare si en ting om Håkon Pørsberg, som jeg vet. Og det at han for 10 år siden laget da denne, har du presentert den også? Nei. Nei. Han laget en CD som heter Kong J, og som består av Georg Johansen-dikt, tonsatt da av Håkon Pørsbergs melodier, og framført med hans dialekt og diksjon. Og i utgangspunktet er dette en relativt usannsynlig kombinasjon. For Håkon Pørsberg, han er fra, det er fra Gjøvik, ikke? Hundalen. Hundalen, ja. Men det er feil siden av Mjøsa det også. Ja, ja. Jeg har røtter på andre siden, Hamar og Stange. Og i utgangspunktet så er avstanden mellom Georg Johansens diksjon i sine dikt og dialektene på bygdene rundt det som Georg Johansen kalte for Norges flateste innsjø. Mjøsa, som for øvrig ikke er Norges flateste innsjø. Det er Norges minst flate innsjø. For som Georg Johansen likte å forklare for journalister, jorden er rund. Men å la disse Mjøsa-dialektene treffe Georg Johansens dikt, det er å føre mot hverandre to ytterpunkter omtrent så langt fra hverandre som man kan komme i norsk språk og litteratur. Georg Johansen er det motsatte av Alf Prøysen, da, for å si det på en måte. Men det har altså Håkon Pørsberg, mirabile auditu, greid. Og det skal han også få bevise. TUFU, reklame. Vær så god. Jeg kan jo også si at den, jeg har fortsatt noen eksemplarer av den som kom ut for godt over 10 år siden. Så hvis det noen som interessert, så har jeg en del så det mulig å få. De tar jeg 150 kroner for, og hvis ikke har jeg penger, så kan jeg sende dem senere. Så det er sagt, kan komme til meg etterpå. Så da skal vi starte. Vi gjør dette her. En sånn kombinasjon. Jeg kommer ikke til å si så mye, for Kjartan Fløgstad skal også være en del av dette her, og han kommer til å si ting innimellom. Så men jeg kan si litt om at vi starter med to... vi starter med en Brecht-tekst, som Georg kalte for Stor lovsang, og så går vi videre på et dikt han skrev til et slags hyllest til oppstansen i Warszawa-ghettoen, som heter Jødisk partisansang. Og så skal vi også høre Georg lese. Ja. Lover den natt og det mørke som fang hør din delste. Snart det natt, takk for den dag du har hatt. At det tok slutt var det beste. Lover det dyr
på det gress som du ser er en hel land. Takk tidens hast, stråøye som brast. Alt blir det støv eller mer. Lover det tre som åt møkk for å juble mot himmelen. Stem opp en sang, alle blir møkk hver sin gang. Lover allikevel himmelen. Som glemmer alt, alltid i hjertet. Himmelen gjør gav, utsletter ansikt og navn. Ingen vet hvem som har vært her. Lover da kulden og mørket, men særlig lov døden. Glem all din gru, ingenting avgjør av du. Overlat livet til døden. Så hører du min sanden oppvaskmaskinen prate. Kokkepikken sov på sin kokeplate, som har et tornerose i 50 år. Vannrørene på konfyren er rå. Kjøttkvernen leger alle sår. Dette lys er ikke solen, men en brann. Disse skyer er av røk og ikke sand. Denne grunnen er bare aske, ikke jord. Denne sang er bare handling, ikke ord. Det vi ligger i er piggtråd, ikke lei. Dirigenten roper skyt og ikke syng. Med gevær og ikke stokk står vi parat. Og i hånden ingen gren, men en granat.
Det som tordner er kanoner, ikke storm. Det som lyner er et folk i uniform. Dette folk er ikke folk, men en rest. Det er mennesker som dreper, ikke pest. Denne sang er bare blod og ikke blekk. Dette folk er ingen fugl som kan fly vekk. Denne krig er ingen krig som kan gi fred. Vi har reist oss og kan se vi er slått ned. Jødisk partisansang, som vi nettopp hørte, hendte av samling av nye dikt i 1966. Det er et av Georg Johannessens mest berømte, kanskje et av de mest berømte i norsk lyrisk modernisme etter Auschwitz. Som kjent er det slik at partisaner vinner hvis de ikke taper, mens konvensjonelle tropper taper hvis de ikke vinner. Georg Johannessen var en litterær partisan, og han tapte ikke. Som leseren hans vet, har han aldri skrevet en uklar setning. Språket er klart, kvast, motsetningsfullt, fullt forståelig. Jeg ønsker å nå lengst mulig ut, og denne boken er bare vanskelig for dem som ikke er interessert. Pensum til førerprøven er vanskeligere, sa han til Arbeiderbladet i 1989 om en annen bok. Georg Johannessen var født i Bergen i 1931 og døde i Egypt under en svømmetur i 2005. Han hadde en oppvekst under den tyske okkupasjonen. Forfattere gir erfaringer til de 20 og observasjoner etterpå. Erfaringene fra barneåret under nazismen preget Georg Johannessen hele livet. Så jødisk partisansang er også et sentrallyrisk dikt. Det er lett å forstå, det er bare vanskelig for de som ikke er interesserte. Og de som ikke er interesserte i å forstå, de kan heller ta førerprøven. I Norge straffer man heroinselgere, men bensinselgere går fri, sa Georg Johannessen til Bergens Tidende i 1989. Da han ikke hadde gitt ut bøker på noen år, og skulle gi ut en ny, hette det seg at etter mange års taushet er Georg Johannessen tilbake med diktsamling. Ingenting kunne jo være misvisende enn å snakke om Georg Johannessens taushet. Som han selv sa, var han så genert at han måtte snakke hele tiden. Og det gjorde han i tide, og heldigvis i utide. I tillegg til dikt og essay var kanskje intervjuet hans aller beste sjanger. I prosaen sin hentet Georg Johannessen retoriske grep fra store moralister og moralske tanker fra språklige strukturer. Han tok og lånte, brukte og kastet og helt fast. Mye av stoffet skriver seg fra forfatterskap som den litterære tradisjonen har sett høyt. Tufu har alt vært nevnt, Theophrast, Holberg, Blake, Brecht. Men under den johannessenske begrepsdiktningen går den undertone. Den er enkel, troskyldig og from, med gjenlyd for bedehus og frelsesarmé.
Ofte ble den overdøvet av retorikk og polemikk. Det fine med sångerne til Håkon Paulsberg er at han får denne åndelige visetonen til å lya på en frekvens alle kan høre med det blotte øret. Georg Johannessen var altså lærd, han var moralist, men han var også Bergens tjuagutt. Den neste sangen vi skal høre heter Rampegutten. Det er en gjendiktning etter William Blake og stod første gang i debutsamlingen Dikt 1959. Fryser bestandig domkirken bor, men i kneipen på hjørnet finns det lys på hvert bord og øl i hvert krus. Dessuten hvis vi kom til himmelen, hva ville englene si? Men hvis de på kirken slo opp en plakat om at her var det ånder og øl og mat, da skulle vi sitte tilfreds til vår død i det som de kaller dens modersjød. Og presten kan preike og skåle og ta en sang om at nå hadde alle det bra, mens vi kunne sitte som spurver og bli lette til sinns og endelig fri. Og Gud som er far vil kunne glede seg vel når han så sine barn hadde gått som han selv. Så burde han rope på djeven og si: vil du ha deg en dram? Jeg river i. Selv fra den samlingen dikt 1599, og det var det som Georg kalte for Guds lille himmel. I Guds lille himmel, hvor alle gode er, finns det et AS velvask for skitne sjeleklær. I drømme har jeg snakket med en som jobber der. All inngrodd gift kan fjernes, en blodflekk som er sort,
blir skylt i velkomsttårer, så det hele gjort. De mer vage flekker tar regn og skyer bort. Selv noen sjeldne merker som ligner gild og gull, med Guds bensin forvandler de seg til himmelsk mull. Men filler det blir verre, og ingen stopper hull. Guds lille himmel, her ingen synd så stor, men noen sjeler slet seg til laser på hans jord. Gud henger den bedrøvet som stjerner på en snor. Takk. Da skal vi fortsette med tre av det som kan kalles som Georg sine fiskedikt, og vi starter med Fiskens tegn 1. En fiskesekk der oppstått, de går i fiskegarn, de går med krok i tungen, mest kvinner og små barn. De domme tror den troen skal frelse noen få, som kom seg ut av noten fordi de var for små. De lærer seg om å puste, de sitter ut i vann, de underviser i taushet på alle språk de kan. Men de som ikke kan stanse sitt eget åndedrett, kastes ut for kaien, det har jeg ofte sett. Fiskesekk der oppstått, de går i fiskegarn,
De går med krok i tungen, mest kvinner og små barn. De dumme tror den troen skal frelse noen få, som kom seg ut av noten fordi de var for små. De lærer seg om å puste, de sitter ut i vann. De underviser i tauset på alle språk de kan. Men de som ikke kan stanse sitt eget åndedrett, kastes ut for kajen. Det har jeg ofte sett. Da kommer fiskens tegn 2. Vi tinte vannet nedenfra med kinnet, på isen pilket en gammel mann. Og siden jeg var død og du var kvinne, bad du meg bite så jeg kom i land. Og siden jeg var kald kom du, venninne, til kassen hvor jeg lå. Men da sa han som fisket oss, gå av med dem. Hvem av oss to er makk for hvem? Jeg ser deg ennå i den kalde strøm, hvor det å drukne er en vakker drøm. Se meg igjen, og jeg er den du tror. Mitt høyre øye henger i en snor. Tinte vannet nedenfra med kinnet, på isen pilket en gammel mann. Og siden jeg var død og du var kvinne, ba du meg bite så vi kom i land. Og siden jeg var kald kom du, venninne, til kassen hvor jeg lå. Men
da sa han som fisket oss. One of them. Hvem av oss to har makk for hvem? Jeg ser deg ennå i den kalde strøm, hvor det å drukne er en vakker drøm. Du ser meg ennå, jeg er den du tror. Mitt høyre øye henger i en snor. Brechts dikt viser påvirkning fra mange hold, men særlig fra den tyske bibel og fra salmer, kommunistjargong, arbeidersanger, folkeviser og skillingsviser. Det er Georg Johannessen som skriver dette i forordet til sine egne gjendiktinger av Bert Brecht, og i stor grad gjelder denne karakteristikken og påvirkningen like mye for den norske gjendikteren som for den gjendikta tyske dikteren. På Georg Johannessens tid lærte eleverne, skoleeleverne i kirkesoga på Kristi krybbe i Bergen at de kristne ikke bare er Guds lam. Gjennom dåpen i vigd vatten blir de truende lik fisker som kan overleve både storflaum og syndflod. I urkristendommen var fisken det hemmelige tegnet de forfølgede kristne ga seg til kjenne med. På gresk blir forbokstavene i ordet Jesus Kristus, Guds sønn, frelser til ichthys, som også er det greske ordet for fisk. Og fisken finnes som graffiti på mange verna husvegger fra antikken. På samme tid er fisken da et sinnbilde på Pascha Kristus, og det er, som alle vet, også et erotisk symbol. Varje ord, sier Pentisarikoski, varje ord er et hav som vrimler av olika betydelsers fiskar. Fiskarna vet altså mye om hva som går före sig ute på djupet, nede i det våte element. I diktet Credo Piscis, som skal høre nå, forteller Georg Johannessen mer om hva fiskarna er. Kedo Piskis var fisken tro. Gud har en robot med poängsmotor. Gud elsket oss slik at han sprang over bord. Og piskis deo i hav som på jord. Vår beste makrell var en laks i en foss. Gud svømte bedre enn noen av oss. Det regnet i verden, himlen ble vann. Gud fisket Gud, Gud kom på land. Gud sløt Gud, Gud sluttet fred. Fiskan opp, fiskan går ned. Det tenkes i tang og det sies i siv. Gud satt i noten og offert sitt liv. Piskis det over fiskene tror. Gud springer snart igjen over bord. Fiskar på robot med poengsmotor. Gred opp fiskis i hav som på jord. Thank you.
Vår beste makrell var laksen foss. Gud svømte bedre enn noen av oss. Det regnet i verden, himlen ble vann. Gud fisket Gud, Gud kom på land. Gud sløyt Gud, Gud sluttet fred. Fisk han gå ned. Det tenkes i tannene, si. Gud satte noten og offert sitt liv. Fisk is det over fiskene tror. Gud springer snart igjen over bord. Fisk av for robot med poengsmotor. Kred og piskis, ja, som på jord. Så et dikt fra 59, også i skogen. Jordisk kvinne til Gud, høy mot høye og hud mot hud, rolige åndedrett, duft av tøy og fred som om Cassandra lei. Jeg regner til ditt brist, den drakre melk av ditt hjerte. Tilgi en Gud hans lyst, og at han uten smerte. Det du kaller musikk, vil andre tro er mitt blikk. Jeg gir deg en lilla nattfiol. På himmelen blir det en gullvit sol. Går du i skogen, står hun i alle trær, i tyllkjole av mose, pyntet med grønne bær. Granen er kald, kvanen er stiv. Du må gå videre, du som har liv. Jeg har en orm til ditt bryst, den drakre melk av ditt hjerte. Tilgi en Gud hans lyst, og at han uten smerte. Det du kaller musikk, vil andre tro er mitt blikk. Jeg gir deg en lilla nattfiol, og himmelen blir det en gullvit sol. Drakre melk av ditt hjerte, tilgi en Gud hans lyst, og at han uten smerte. Det du kaller musikk, vil andre tro er mitt blikk. Jeg gir deg en lilla nattfiol, på himmelen blir det en gullvit sol.
barndommen i Bergens Terboffens norske rikskommissariat må ha vært avgjørende. Men like viktig for Georg Johannessens poesi og politikk var det kanskje at han i, jeg tror det var 16-18 måneder, satt innesperret som militærnekter og politisk fange i Einar Gerhardsens NATO-Norge, der han gjennomførte statens kurser i sløyd og moral, som han selv sier. Men han gjorde også andre forvitnelige erfaringer. I fangeleiren satt han sammen med andre politiske militærnektere. Der ble det lese mye poesi. En jernarbeider fra Oslo hadde lest seg engelsk på egen hånd og las dikt i The Oxford Book of English Verse. Til Georg og de andre medfangerne kunne han fortelle at av alle engelske lyrikere rar var dikteren Anon, den han sette aller høyest. Som du kanskje vet, er denne berømte dikteren også kjent under navnet Anonymous. Han er altså den navnløse som synger i folkediktinga og i skillingsvisene på alle språk. Etter at den norske kanon var blitt kåret på litteraturfestivalen på Lillehammer for noen år siden, uttalte alle de fem nålevende kanoniserte at de gjerne skulle ha bytt plass på lista med en annen forfatter. Og det var Georg Johannessen, som ikke sto på lista, men som hadde vært en avgjørende påverkna for alle fem. Dette sier jo svært mye om hans posisjon blant samtidige forfatterkolleger. Samtidig kan vi kanskje tenke oss at Georg Johannessen får det hinsidige, smiler i skjegget over på denne måten å ha blitt til dikteren Anon, usynlig som folkediktning i det han syng femstemt gjennom den kanoniserte litteraturen. Drømte det var med 12 år, da stjernene sluttet å rope. Ble halvmånen sjuk bak et stripet sky, og steinen sang rundt hver snømann. Ingen tør røpe fargen på blod, hundene tør ikke pipe. Mot slakterhuset der kyrne slo, tom melk i en månestripe. Det var mitt 12. år, da jeg kom tilbake fra tempelet. Ble far eller mor redd hva det var, og spurte meg hvem jeg kom fra. Jeg drømte jeg svarte fra ingen, fra nå er jeg fremmed og still, og står under skyggevingen av alt som ikke er til. Thank you.
Der bekkene blåser og vinden alltid sukker. Der gråme sleker på ødelagte loft. Der ingen vet navnet på fyrsten som eide det slottet. Der det ennå står selv nå under hengende fjær. Der lyser mørke spøkelsesgrønne saler. Der rinner en sørgelig vei langs en nedslitt vei. Med skogens fløyter kommer det mange stemmer. Der høstens farger er friske av vind og regn. Skjønt alle jomfruer har lagt seg gule graver. Hvorfor henger det noen bilder på veggene? Alle som kjørte i gullvogner er borte. Alt som er igjen av en svunnen tid er hester av stein. Sorgen sprer seg i det spirende gresset. Langs de saler der livet langsomt går bort. Mens jeg synger blir jeg stum av en plutselig tanke. Hvem makter å gjøre seg selv evig? Der bekkene blåser og vinden alltid sukker. Der lyser mørke spøkelsesgrønne saler. Skjønt alle jomfruer har lagt seg gule graver. Hvem makter å gjøre seg selv evig? Tufu, som skrev originalen bak dette diktet, levde i Kina mellom år 712 og 760. Tufu burde komme ut hver dag, mens det burde gå 1200 år mellom hver gang Dagbladet kom ut. Jeg vil ikke forby Dagbladet, men det trenger ikke komme ut så ofte. Dette sa Georg Johannessen til tidsskriftet Sykepleien i 1999. Georg Johannessen har levert mange slike sentenser. For eksempel: det har skjedd store ting. Bergens Tidende har tatt et langt steg mot venstre og blitt en normal høyreavis. Hamsun er Norges største forfatter, slik VG er Norges største avis. Og Dagsrevyen er et lyrisk dikt, som har hørt. Diktsamlinga er en nyhetsbulleting. Og en nyhetsbulleting som har holdt seg ny i 1200 år, er diktet etter Tufu, som Georg Johannessen gav ut, som har sett og hørt i den legendariske serien Pax Lyrik i det berømte året 1968. Den historiske Tufu var en stormann, men også en kinesisk jobb som ble rammet av alle slags ulykker. Og i vår sammenheng må vi nok også tenke på han som et pseudonym for en norsk dikter for Bergen i det 20. hundreåret. Kanskje også som et idealisert selvportrett. I et intervju med tidsskriftet Vagant fra 2005 har Georg Johannessen selv snakket om dette. Hvordan kan man unngå å respektere Tufu
Tufu opplevde Tang-dynastiets storhet og fall. Tufu er et eksemplum, altså en som demonstrerer hva det vil si å være en stor mann. Tufu samler hele samfunnsspektret i en person. Han er konfutsiansk i enhver forstand, dessuten buddhist, gudløs og taoist, og så kommer et komma, han også. Gudløs og taoist han også, på samme vis som Georg Hansen må det bety. Opp gjennom årene har jeg kjent mange forfattere, og gode forfattere, men jeg har aldri møtt noen kollega, noen kunstner som har vært så redningsløst utlevert til sin egen begavelse og sin egne formuleringsevne som Georg Hansen var. Den epigrammatiske språklea hans, den strålet i mange retninger, og det hende at han skaut på feil målskive, skaut spur med kanoner, var urimelig og ensidig, og han tok feil. For eksempel snakket Geir Johannesen om alle mine syv venner, og han tok mer feil enn vanlig, i sosiale spørsmål i alle fall. Vi var mange, og vi ble stadig flere. Alle som fikk møte Geir Johannesen vet at de har møtt noe alldeles ekstraordinært, som enda ikke vet fullt ut hva var. Georg var konge, som det heter i dag. Et under til menneske, sier de der jeg kommer fra. Altså et under til menneske, vil nå jeg si, som introduksjon til den neste og siste sangen, som heter Kong Jodd, skrevet av hans tjener i eksil, og det er fra Nye dikt 1966. Johannesen skal til det samme mørke som andre dyr som de min venn. Og ved andre side ligger vi andre og sover med kong Johannesen. Spør om han ga sitt liv, om barna lekt med kniv. Morgen, kveld, minutt, sekund fyller ord hans svære munn. Han har fått ha sitt liv og har det som tidsfordriv. Fugger grav, minutt, sekund fyller jord hans svære munn. Georg Johansen sover i samme mørke som andre barn, som andre menn. Og ved hans side ligger det kvinner og sover med Georg Johansen. Han har fått ha sitt liv og har det som tidsfordriv. Fugge grav, minutt, sekund fyller jordens svære munn. Han har fått ta sitt liv og har det som tidsfordriv. Fugge grav, minutt, sekund fyller jordens svære munn.
Takk for oss. Kjartan Fløgstad. Ørnulf Snortheim. Helge Nystedt. Håkon Pølsberg. Takk for oss.